Hei alle sammen! I dag skal vi starte Høyres videoblogg. Jeg heter Ken Gudmundsen, og som dere hører i bakgrunnen, ringer inn. Vi i Vandrehallen, og i dag det spørretime. Og da det jo litt ekstra kult at sjefen selv kommer. Erna. Skal vi se om vi finner Og hvis noen lurer på hvorfor jeg ser litt sliten og svett ut, så det fordi at jeg måtte springe for å rekke spørretimen i det hele tatt. Vi må jo sette møte klokka 10. Jeg møtte på han. Jeg tok bussen, og da kom du hespassende forbi grensen. Ja, stemmer det. Ja. Som dere ser kanskje på skoene, så har det gått litt hardt for seg. Men vi tør jo ikke å ta taxi lenger her på huset etter reiseregningen, så... Neida. Sånn er det. Vi går. Det jo god folkehelse det også. Som dere ser her, her Erna på vei inn i spørretimen. Men, som vanlig, så tipper jeg at opposisjonen ikke er spesielt interessert i å snakke om for eksempel at arbeidsledigheten er synkende og på rekordlave nivå. Derfor så tror jeg at tiden vår er bedre brukt for å gå og spørre Høyres arbeidspolitiske talsperson. Og da vi på vei fra spørretimen og finner kontoret til Heidi Nordby Lunde, som vår arbeidspolitiske talsperson. Hei Heidi. Hei. Har du 2 minutter? Ja. Tenkte jeg skulle prate litt med deg om hvordan det står til med arbeidsledigheten her i landet. Den rekordlav. Yay! Jeg regner med det. Kanskje vi kan ta en liten prat her ved bordet? Klart, ja. Sett deg ned. Du vet, sjefen jo i spørretimen i dag. Ja. Og der det jo opposisjonen selvfølgelig som styrer spørsmålene. De er ikke spesielt interessert i å høre hvordan det egentlig står til der ute. For det går altså veldig bra, gjør det ikke det? Vent da, jeg må nyse en gang til. Eller ikke? Jo, jo, I know that feeling. Ja. Bra. Ja, som vi snakket om, så er det jo sånn at i spørretimen så er ikke opposisjonen så veldig opptatt av å høre hvordan det står til egentlig der ute med arbeidsledighet og rikets tilstand. Kanskje du kan si litt om det? Ja, nei, men opposisjonen skal jo ikke være vår heia-gjeng, og jeg skjønner det, men nå er arbeidsledigheten rekordlav, har ikke vært så lav på 10 år. Uh-huh. Det er 10 000 færre midlertidige stillinger nå, til tross for at vi faktisk myket opp arbeidsmiljøloven, som vi har fått masse kritikk for, og da sier alle at nå øker antallet midlertidige, og så viser det seg at det er færre midlertidige nå enn under den rødgrønne regjeringen. Og så synes jeg det er faktisk, kanskje en av de mest gledelige tingene for meg da, som kvinne og feminist, er at antall personer i deltid går ned, og det er særlig blant unge kvinner med barn. Ja. Som nå velger heltid framfor å jobbe deltid, og det synes jeg er en kjempebra utvikling, og jeg håper at det kommer til å fortsette. Og det ser ut til at både på ledighet, lavere ledighet, færre midlertidige og færre i deltid, at dette er en trend som holder seg år etter år, med Høyre, FRP, Venstre og nå også KrF i regjering. Men 6 år i regjering har gitt disse resultatene, og jeg kjenner at det er veldig bra. Ja, det er veldig positivt, men så vet vi at det er mange utfordringer også i arbeidsmarkedet. Byggenæringen der har vært varslet gjennomgang, og vi har jo likevel ting som vi må ta tak i. Ja, altså det er masse. Vi har kjempeutfordringer i byggenæringen med innleie og innleieproblematikk, sosial dumping, hvor vi har et krafttak på å bekjempe arbeidslivskriminalitet. Så det er en del av bildet, men hvis vi tenker litt sånn fremover, så går det på kompetansepolitikk, som går på å oppgradere egentlig oss som arbeidstakere. Vi skal jo kanskje tilbake til arbeidslivet begge to. Hva skal vi gjøre når vi har da vært inne på dette huset i 4 eller 8 eller kanskje 12 år for at vi skal bli relevante på arbeidsmarkedet, og det må også andre arbeidstakere tenke på, særlig når vi ser på digitalisering, automatisering og robotisering, at vi må forstå og kunne andre ting når vi skal tilbake igjen til arbeidsmarkedet enn det vi kan i dag. Så vi er hele tiden i sånne prosesser, så vi kan jo sitte og skryte av lav arbeidsledighet. Kjempebra. Men det betyr ikke at vi ikke samtidig ser utfordringer både i nåværende arbeidsmarked og fremtidig arbeidsmarked. Ja, og det vet jeg litt om, for på mitt felt, for jeg sitter i utdanning, så jobber vi jo med livslang læring og et kompetanseløft som regjeringen skal komme med
forsterka virkemidler på. Men en annen utfordring i min landsdel, i Troms, og i Nord-Norge, så har vi jo faktisk veldig lav arbeidsledighet, faktisk problematisk lav arbeidsledighet. Og det gir jo også noen utfordringer, ikke sant? Du, vet du hva? Jeg har jo halvt nordledning selv, da, så jeg vet ikke om jeg tør å si det, men jeg skal si det allikevel. Altså, for det første så må dere slutte å sutre på søringer, altså kutt ut. Og så må dere slutte å snakke ned deres egen landsdel, og si at å, her er det så trist, vi trenger mer overføringssubsidier, bla bla bla. Hvis dere trenger arbeidskraft, og hvis dere vil ha da, de jævla søringene oppover, så må dere jo si hvor vakkert det er, hvor flott det er å bo her, hvilke muligheter du får som arbeidstaker, så kan det hende at vi flytter oppover, og gir dere den arbeidskraften dere trenger. Så med andre ord, det går veldig bra. Vi ser at det kanskje går spesielt bra i distriktene, og i så måte så kan man kanskje si at mye av politikken vår virker, eller? Ja, men du vet hva, jeg tror vi skal være litt forsiktig med det, for vi kan skryte av at alle disse resultatene er resultat av regjeringens politikk. Arbeiderpartiet er utrolig flinke på det. Arbeiderpartiet skapte arbeidsplasser. Det er ikke regjeringen som skaper arbeidsplasser. Vi kan legge til rette for rammevilkårene, men det er gründerne, entreprenørene og alle de private næringslivene der ute som skaper de arbeidsplassene som vi får lov til å høste av for å skape det velferdssamfunnet som vi lever i. Så tusen hjertelig takk til alle dere som gjør den jobben der ute. Så ja, vi legger til rette, men det er faktisk dere der ute som skaper de verdiene som vi lever av her i landet. Ja. Så tusen takk. Men da kan vi jo egentlig bare avrunde nå med å takke alle der ute som skaper arbeidsplasser, skaper vekst og utvikling, som er på å dra dette velferdssamfunnet vårt videre. For vi er helt avhengig av det videre inn i fremtiden. Mm. Det var supert det her. Så du får ha takk for det. Skal jeg videre? Ja. Så får vi kanskje ses på gruppemøte. Ja, det gjør vi. Ha det bra. Ha det.